alle har jo en mening om noe. Så noen synes jo den ikke ser så fin ut, da, mens andre synes den ser kjempefin ut. Og så diskuterer folk da. Før i tida så var det slik at folk sendte leserinnlegg til oss, og det gjør jo noen fortsatt. Men samtidig på nett og på sosiale medier og slike ting, så sender de jo disse tilbakemeldingene hele tida. Så nå har vi mye mer kontakt med leserne enn vi hadde før.